Monstret tilhører en av verdens best bevarte hemmeligheter. Fordi monstrene er blant oss. Her og nå. I det skjulte. Men vi er ikke sånn som dere tror. Vi er faktisk ganske like dere. Med noen forskjeller. Og vi er ikke opptatt av skrekk. Vi er mer interessert i... Venner! Hei! Og velkommen til Monster High! Alle er inviterte!